Dette handler om bærekraftig utvikling, ikke noe sånn action-tull. 800 millioner tjener ikke godt nok til å jobbe seg ut av fattigdom. Folk trenger anstendige jobber. Det betyr sikker inntekt, trygghet på arbeidsplassen og utsikter for personlig utvikling. Med flere og bedre jobber kan vi få bærekraftig økonomisk vekst. For å utrydde ekstrem fattigdom innen 2030 trenger verden anstendig arbeid for alle. Dette er delmålene til mål 8, anstendig arbeid og økonomisk vekst. Delmål 8.1. Opprettholde en økonomisk vekst per innbygger som er i samsvar med forholdene i de respektive landene, og med en vekst i bruttonasjonalproduktet på minst 7% per år i de minst utviklede landene. Delmål 8.2. Å øke den økonomiske produktiviteten gjennom diversifisering, teknologisk modernisering og innovasjon, blant annet ved vekt på lønnsomme og arbeidsintensive sektorer. Delmål 8.3 for 2.11. Fremme en utviklingsrettet politikk som støtter produktiv virksomhet, opprettelse av anstendige arbeidsplasser, entreprenørskap, kreativitet og innovasjon, og stimulere til formalisering av og vekst i antallet svært små og mellomstore bedrifter, blant annet for å sørge for tilgang til finansielle tjenester. Delmål 8.4. Til og med 2030 skal vi gradvis bedre ytelsen av globale ressurser innenfor forbruk og produksjon, og arbeide for å oppheve koblingen mellom økonomisk vekst og miljøødeleggelser, i samsvar med det 10-årige handelsprogrammet for bærekraftig forbruk og produksjon, der de utviklede landene går foran. Delmål 8.5. Innen 2030 skal vi ha full og produktiv sysselsetting og anstendig arbeid for alle kvinner og menn, deriblant ungdom og personer med nedsatt funksjonsevne, og oppnå lik lønn for likt arbeid. Delmål 8.6. Innen 2020 skal vi betydelig redusere andelen unge som verken er i arbeid eller under utdanning eller opplæring. Delmål 8.7. Vi skal treffe umiddelbare og effektive tiltak for å avskaffe tvangsarbeid. Vi skal få slutt på moderne slaveri og menneskehandel, og sikre at de verste formene for barnearbeid forbys og avskaffes. Herunder rekruttering og bruk av barnesoldater, samt avskaffe alle former for barnearbeid innen 2025. Delmål 8.8. Å beskytte arbeidsrettighetene og fremme trygt og sikkert arbeidsmiljø for alle arbeidstakere, herunder arbeidsinnvandrere og særlig kvinnelige innvandrere, samtidig arbeidstakere i vanlige arbeidsforhold. Delmål 8.9. Innen 2030 skal vi utarbeide og iverksette politikk for å fremme en bærekraftig turistnæring som skaper arbeidsplasser og fremmer lokal kultur og lokale produkter. Delmål 8.10. Å styre nasjonale finansinstitusjoners evne til å stimulere til å utvide tilgangen til bank- og forsikringstjenester, samtidig finansielle tjenester for alle. Når hundrevis av millioner mennesker skal jobbe seg ut av ekstrem fattigdom, krever det økonomisk vekst. FN sikter mot at veksten i de minst utviklede landene til å stige til 7%. Tallet er ikke tilfeldig valgt. Ifølge Verdensbanken dobler levestandarden på ett tiår dersom veksten ligger på 7% årlig. Vi er imidlertid fortsatt et stykke unna den magiske 7-tallet. Veksten i de minst utviklede landene var rundt 3,5% årlig fra 2000 til 2014, og forventes å være 5,5% i 2019.